God dag, alle sammen. Nok en ny dag. Det er ikke så veldig pent vær i Oslo i dag, men likevel, vi skal ut. Vi skal ta og møte en venn av meg som heter så mye som Martin. Han er jo lederen, eller en av lederen til Proffbygg på Minecraft, hvis dere har hørt om det. Så jeg vil jo poste så klart litt informasjon i beskrivelsen der. Litt usikker på om han har en YouTube-kanal. Han hadde, men jeg er litt usikker om han fortsatt driver med YouTube. Så la oss gå. Denne gangen her så skal ikke jeg stå på noe Ninebot. Jeg tar bussen. Jeg vurderer å ta bussen fra der jeg bor. Et tolleplass, for så å bytte til skybussen, og det er litt fordi jeg er lat. Så da heller å ta buss eller trikk eller noen sånne ting hvis jeg har muligheten. Ellers så la jeg heller være å gå, fordi jeg er egentlig en veldig lat person. Nå så jeg akkurat at bussen gikk, så da får man vente i cirka 10 minutter. Og sånn er det, men de bussene her går veldig, veldig, veldig ofte. Så må jeg ikke glemme å, ta og betale bussbillett. Jeg tenker at vi kanskje skal ta og kjøpe en 24 times kort. Det koster 90 kroner. Slipper jeg kjøpe to ganger, kommer sikkert å reise litt fram til Aken en dag. Sånn. Så la oss gå inn på bussen. Her kommer 20-bussen. Får vi sjekke om vi rekker den. Kom igjen. Å, det er jo så mange busser. Det er jo tre busser som kommer på en gang. Bra. Veldig, veldig bra. Nå har vi kommet fram. Vi venter på Martin. Han er på vei, tror jeg. Skal vi se? Han skrev er ved krysset nå. Skal vi se. Han ses opp der. Så det vil si han er etter hans sted her. Skal vi se om vi ser han. Dette er krysset på... Der er han jo! Se der! Jeg fant han. Hvordan går det? Går bra. Så, nei, jeg tenkte jeg fikk sånn der, vi kan gå over igjen, kom. Jeg fikk sånn der rabattkort på 10 kroner på brusen. Hvis du bruker sånn app da, og det blir ja. Gøy. Det blir gøy. Jeg har mange sånne jeg også. Har du også fått sånn app? Ja, jeg har sånn 10 stykker sånt, ja. Du har bare tatt, tatt alle værlir. Ja, stoppet flere ganger. Så da går vi inn på Narvesen. Narvesen. Ja, da var det mørkt da. Ja, ja. Da har vi vært på Narvesen og kjøpt cola. Og så har jo Martin fått tilbake sine 90 kroner. Etter at, sammen med at jeg var litt fattig når vi skulle filme Ninja Turtles. Og da måtte jeg da... Eller hvordan var det? Nei. Jo, nei. Jeg ville kjøpe noe annet. Sånn var det. Og så gadde ikke jeg å kjøpe billett, så da kjøpte jo han det her da. Hvor vil du henne i? Skal du dra ned til byen? Til Tigeren? Jeg vet ikke. Hvis vi skal til Tigeren, så er det best å ta T-banen. Ja, og ta T-banen da. Det er overskya i dag, men det er fortsatt fint vær. Jeg synes det er greit at det ikke er så varmt. Det. I går var det veldig, veldig varmt altså. Så da skal vi ta T-banen til Oslo S. Så, da jumper vi over der. Yes, da har vi kommet til Jernbanetorget, og jeg forstår egentlig ikke hvorfor jeg kunne møte deg på Majorstuen, for jeg kunne egentlig latt deg møte meg her. Så nå er vi ved Oslo Spektrum. Det var konsert der i forgårs. Ja, det var konsert der. Det var det.
hvis jeg skrur ned litt mer av ting og tang da, sånn. Ja, vi kan gå her borte. Så her har man Plaza Hotel. Ikke at det var så veldig spennende det. Vi sitter jo ved Tigeren, ved Oslo sentralstasjon, like ved Østbanehallen. Har veldig lite å gjøre, så kom jeg på en god idé. Hvorfor ikke dra hjem til meg, og så skal vi filme litt med Ronin, en videostabilisator. Og så får han lille gutten her prøvd den, for han har lyst til å prøve Ronin. Han har lyst til å ødelegge den, vet du. Han har lyst til å ødelegge den. Ja, da blir det dyrt for han. Så da tenkte jeg at vi egentlig drar hjem til meg, så har vi å filme litt snutt med Ronin. Det er gøy. Uten monitor, for det har jeg ikke, da. Det kommer etter hvert. For du går og kjøper den. Ja, du kan legge ut for meg, så kan du og du skaffe det. Få til meg i mellomtida. Ja, nei, men den, gjør jeg det, så blir det avvist med en gang, da. Yes, da får vi gå, da. Det er lettere for oss å gå den veien her, er det ikke det? Nei, det er jo bare 30-bussen. Ja, var det 30-bussen det der, eller? Nei, det var ikke det. 60. Det var 60, ja. Da har vi gått av bussen, og nå skal jeg hjem og hente Jirai Ronin, en stabilisator. Så skal jeg hente muligvis mitt videokamera, for vi skal lage også en video. Eller jeg skal lage en video som skal ut på kanalen min, som er en video som da kommer til å vise litt hvordan Ronin funker. Så vi har tenkt oss en tur til Torsåparken, som ikke er så veldig langt unna der jeg bor, for å filme litt med Ronin og lage noe kult ut av det. Så får også Martin testa ut en kamera og sånne ting. Om han filmer meg med Blackmagic-kameraet mitt, eller om han bruker Ronin. Vi kommer til å bytte på, for han er jo som en unge når det kommer til det. Så det er noe jeg gleder meg til å se. Og du gleder deg som en unge. Da har jeg funnet plassen min, eller benken jeg skal sitte på, og jeg vil sitte akkurat her. Og jeg beveger meg ikke en eneste centimeter, for her vil jeg da sitte. Da har jeg satt opp Ronin, og selveste Martin skal jo være skuespiller. Yay! Så jeg skal jo ta og lage en egen video for Ronin, som er en videotest på hvordan den funker. Systemet ser sånn ut. Eller snasen greie. Normalt så bruker jeg jo dette kameraet her til å ha den på, men jeg har ikke noen monitor, og da blir den litt tung. Så i dag så har jeg jo vært og møtt Martin, som du ser her. Så skal vi jo avslutte dagen med å filme litt med Ronin. Så håper jeg dere likte vloggen, og gjerne kommenter og like videoen. Kommenter hvis det er noe dere ikke liker, eller tips dere vil se. Så ses vi neste gang. Ha det bra! All right.